Gunn-forelesning i IB 101, web og media. Nå har jeg kommet ut av tellinga. 7-8 eller noe sånt. Sist så pratet vi om ordentlig datating. Vi pratet om databaser. Prøvde å motivere det litt, og vi viste litt grann normalisering egentlig, uten å gå noe særlig inn på det. Og så viste vi dere at det var et språk som het SQL, og med PHP MyAdmin så klarte vi å lage noen spørringer som vi kjørte. Og så snoka vi litt i databasene til Drupal. I dag skal vi hoppe vekk fra generelle datating, og så skal vi tilbake til Drupal igjen. Fordi at det er det verktøyet vi bruker. Så nå skal dere bli presentert for de, hva skal vi si, de viktigste modulene for å kunne tilpasse Drupal sånn så det blir litt mer sånn som du vil. Og da er det to ting vi skal gjøre. Det ene er på innholdssiden, så vi skal altså bruke views til å gjøre spørringer mot databasen. Og så skal vi bruke enten Page Manager eller DisplaySuite til å få det til å se ut sånn som vi vil. Så på en måte vi skal fokusere på to ting samtidig. For foreløpig så har jo Drupal vært relativt sånn firkantet for oss. Vi kan styre med blokker og områder og sånne ting, men vi har liksom ikke helt styrt det selv. Så det er målet for i dag. Bli kjent med en hel haug med moduler. Og så kommer jeg til å lenke til en hel haug med ting som dere kan se på etterpå. Så her blir det masse å gjøre på for de som har lyst til å lære mye. Så da har vi kommet til 8, ja. Så jeg har allerede avslørt. Vi skal snakke om views og page manager og DisplaySuite, men det kommer et par til. Den ene som vi dessverre må hoppe over, det er rules. Jeg skal forklare hva det er etterpå, men det er en regelmotor. Den er faktisk ikke ferdig. Så selv om Drupal 8 var sluppet for i hvert fall et år siden, kanskje 1,5 år siden, så er ikke den ferdig. Og det er rett og slett for at jeg ikke har fått finansiering. Folk jobber på dugnad på det her, og et eller annet sted så stopper tida til folk. De har vanlig jobb, og de må bli betalt for å gjøre det. Så de har ikke fått nok penger til å fullføre det. Så skal vi, ja, views vet vi om, page manager, DisplaySuite, Drupal Commerce. Ja, dere vet hva Commerce er, det er jo handel. Så det er den beste nettbutikken som er skrevet for Drupal. Veldig, veldig bra, og den er ferdig nok til at du kan bruke den. Jeg har brukt den litt selv. Og så skal vi innom bare noen slengemoduler som det kan være interessant å bruke. Inni der så nevner jeg så vidt media, som vi kunne ha pratet masse om. Men det har jeg overlagt til dere, så dere kan se en video i stedet for. Det tar så lang tid. Så views, som er oversatt med visninger på norsk i Drupal. Det er rett og slett en listegenerator basert på det som du har lagret i Drupal. Så den lager, den faktisk gjør, det er at den oversetter det du har til SQL-spørringer. Når du klikker gjennom skjema, så får du en SQL-spørring som den kjører, og så får du ut en visning av det, og så kan du tilpasse visningen etterpå. Og så kan du bestemme hvordan du vil vise det. Vil du vise det som en side? Vil du vise det som en blokk? Vil du vise det som en RSS-feed? Har du lyst til å gjøre det sånn at en lista kan filtreres av brukeren? Og så videre og så videre. Det er, ja, som det står her, ekstremt fleksibelt. Det er ikke så mange som har satt seg ned og laget videoer for Drupal 8 når det gjelder det her. Og det er fordi at funksjonaliteten og utseendet har endret seg veldig lite. Så jeg anbefaler at de som synes at Drupal er et godt verktøy, eller tenker seg at de kanskje skal bruke det mer, så se den serien her, Taming the Beast. Learn views with OneNode, Node 1 var det før, og nå har det blitt Wundercraft fordi at firmaet har skiftet navn. Det er en veldig, veldig bra serie. Ekstremt bra. Laget av en svenske, derfor så prater han engelsk, sånn som vi skjønner det. Går gjennom utrolig mye. Begynner på begynnelsen der. Jeg skal selvfølgelig vise litt på forelesning, men når du har lyst til å gå videre, så kan det være greit å se der. Hvis du ikke bruker views da, altså bare for å prøve å motivere dere, så måtte du ha satt deg ned og skrevet PHP-kode. Så først så måtte du ha opprettet en link til databasen. Det har jeg ikke vist dere hvordan dere gjør, men dere har en variabel som er rett og slett en annen forbindelse til databasen. Og så må dere vite hvordan dere skriver SQL-koden,
Så her velger jeg ut e-postadressen fra brukerne, hvor navnet er admin. Det er en variant. Eller så kan jeg bruke Drupal spesifikt, hvor jeg bruker Entity Field Query, som er litt enklere, for da, eller, okay, enklere i anførselstegn, for da slipper du å kunne SQL. Så den queryen her, den ville hente ut alle nodene dine, for entity type er lik node. Poenget er bare at du må kunne PHP, du må kunne Drupal API, og du må kunne SQL. Ja, så vi kommer tilbake til views. Bruke. Rules. Trolig trist at det ikke er på plass i Drupal, fordi at det er så utrolig hendig. Alle sånne gode system har en regelmotor som sier at hvis noe har skjedd, en eller annen tilstand har blitt oppnådd, så skal noe bli utført. Så for eksempel hvis du logger inn for første gang på et nettsted, så skal du få en velkomstmelding, men ikke når du logger inn andre gang. Når du har kjøpt en vare, gått i handlevogna di, så kan du lage din egen regel som spesifiserer hva som skal skje da. Du kan si at innholdet ditt skal avpubliseres etter 10 dager. Så hvis innholdet er 10 dager gammelt, så skal det avpubliseres. Det er ikke relevant lenger, og så videre. Det som er poenget med rules er at det gir deg et grensesnitt, pek og klikk, for å gjøre det. Du kan selvfølgelig sette deg ned og skrive PHP-koden. Det virker allerede nå. Nok en gang en fantastisk serie fra Node1 eller Wunderkraut. Ja, det er samme svenske som har gjort det. Han jobber ikke i firmaet lenger. Han valgte å bli lærer. Så han slutta med det her og ble lærer i stedet for. Men bruker selvfølgelig Drupal i jobben sin. Uten rules så ser det omtrent sånn ut som det her. Så det blir en blanding av Drupal-ting. Så node her, det er en node-variabel, og så kan du sjekke om den er lagret, og så kan du sjekke brukerideen din, altså hvis du er admin. Og hvis du gjør det, så kan du sende en e-post. Så mail her, det er en vanlig PHP-funksjon. Eller så kunne du brukt Drupal underscore mail, som er Drupal sin versjon av samme funksjon. Og det er klart at eksempelet er forresten ikke oppdatert for Drupal 8, for da hadde du skrevet det litt mer. Ja, den er for så vidt grei nok da, men Drupal 8 er mye mer objektorientert. Noen gang så må du kunne programmere og kunne Drupal. Det blir i en høy terskel da, som uten rules, så må du lære deg innmari mye. Så rules fungerer bare sånn delvis nå til dags. Du kan installere det, men du får ikke tak i alt du vil ha. Page Manager, fantastisk det også. Det lar deg for eksempel lage landingssider. Hvis du har behov for å lage en side som ser spesiell ut, så en landingsside, det er sånn som man lager for en spesiell kampanje, eller hvis du skal spesielt søkemotoroptimalisere, så lager du en side som ser helt annerledes ut enn en vanlig side. Den kan du bygge opp med Page Manager, bare definere hvilken URL, og så definerer du hvilket innhold som skal vises der. Og da kan du plukke fra alt hvor som helst. Eller så kan du faktisk ta over hele visningen av vanlige sider. Så alle sider som starter med node-nummer skal se sånn ut, ikke sånn som det så ut før. Ja. Når du kommer til Page Manager, så blir det av og til litt sånn at det blir litt for vanskelig. Det blir litt for fleksibelt. Men jeg synes at i 8-eren så var det relativt ryddig. Noen gang så kan du se en video, en hel serie hvis du har lyst. Og så har jeg lenka til en oppdatert en for Drupal 8 tar det på slutten, men det er bare et webinar, ikke en hel serie. DisplaySuit, det er kanskje den enkleste modulen, for den gir deg masse fleksibilitet, men uten å fyre opp et sånn voldsomt maskineri, og det er uten at det er så fantastisk mange valg. Så det den gjør, det er at den tar den vanlige siden din, og så kan du velge hvordan layout du vil ha. Vil du ha to kolonner, og så en stor kolonne, to kolonner under, vil du ha 3 kolonner, 4 kolonner, og så tar du innholdet ditt og bare plasserer det ut i de kolonnene. Du vil se at det er utrolig brukervennlig, og det er på en måte ikke noe å stresse med. Og så har du en del godbiter inni der i tillegg som gjør at du, de fleste liker DisplaySuit. DS kaller man det ofte. Det er en hel serie der også,
lagd av han som har skrevet modulen. Kjempebra, men den er for Drupal 7. Er fortsatt relevant. Og så er det en ny film for D8 som jeg har lenket til helt på slutten. Ja, nei, display suit. Kjempegøy. Kjempeenkelt. Så hvis ikke du har display suit eller page manager, skråstrekk, panels. Panels, det var noe man brukte mest i Drupal 7. Men dere vil lese om det, og det finnes fortsatt. Så uten det der da, så må du altså for det første kunne HTML. Det kan dere litt om. Dere må kunne CSS, og så kommer da problemet. Det største problemet er at dere må begynne å lage veldig mange nye maler. Altså hvis dere skal bytte fra standardutseende hvor det er én kolonne til to kolonner, det er tilsynelatende en triviell jobb, men dere vet at det er ganske mye jobb, fordi at du må dele det opp, så må du definere regionene, og så videre, og så videre. Immer er deilig å la display suit gjøre jobben for oss. Så med de her nå, så har vi fått oss et plutselig produkt som er verdt mye penger, som fortsatt er gratis. Og så kan du på toppen av det her skaffe deg en nettbutikk. Og det som er så flott med å ha nettbutikken som en del av Drupal, er at du lenker innholdet sammen. Så du kan ha beskrivelser av produktene, du kan ha historier om det, og alt sammen lever i samme miljø. Det som du veldig ofte ser er at nettbutikken er adskilt fra publiseringsløsningen. Og så er det jo selvfølgelig det her med at du kanskje har lyst til at det skal se litt likt ut og sånn, og da er det veldig enkelt hvis det lever i nettløsningen. Denne er selvfølgelig også gratis. Et kjempebra produkt. Jeg har brukt den mange ganger. Det er ikke lett å sette opp en nettbutikk når du gjør det fra scratch. Det er mye lettere å bare gå på Shopify og klikke «Jeg vil ha en nettbutikk», og så får du det. Så jeg sier ikke at det her er enkelt, men du får det til. Og så støtter den en hel haug med betalingsløsninger. Et lite obs at for Drupal 8 så er ikke alle betalingsløsningene på plass, så der er det hovedsakelig PayPal du bruker, men jeg regner med at i løpet av et par måneder så kommer det meste på plass. Og da integrerer det med de norske løsningene og Klarna, alt det her som dere, liksom når dere går på, jeg vet ikke hvor dere handler hen, men dere får alltid de her valgene. Betal med kreditkort, Klarna, PayPal. Ja, hva er det andre store de bruker da? PayEx. Ja, PayEx, ja. Alle de der, de er i Commerce. Så det er ikke et tulleprodukt, det er et seriøst produkt som brukes av en hel masse norske butikker også. Vi skal ikke se på det forresten, by the way. Det blir litt for tidkrevende. Men dere må gjerne bare installere det og prøve å leke med det. Det ødelegger ikke nettsida di. Det kan leve helt adskilt hvis du vil, men vi kommer ikke til å sette opp i kurset. Men bruker du den standardløsningen som er med bankbetaling etterpå, så er det ingen fare. Da kan du gjennomføre kjøp og alt mulig. Det eneste som skjer er at det blir sendt en ordrebekreftelse på e-post til den brukeren som har kjøpt, men ellers er det jo ikke noe formelt. Det er ikke noen kort som blir belastet eller sånne ting. Tidligere så hadde jeg, altså i fjor, hvis du blar tilbake, så het den sliden her «Diverse felter». Fordi at i Drupal 7 så var det sånn at hvis du ville ha et datofelt i innholdstypen din, ja, da måtte du installere modulen som het «Date». Skulle du ha en referansefelt, som altså peker fra innholdet ditt til noe annet innhold i Drupal, ja, da måtte du ha en modul som het «Entity Reference». Og så videre, og så videre. De fleste av de der er nå del av kjernen av Drupal 8, så trenger ikke lenger installere de. Så det er ikke noe vits at jeg skriver her at dere skal utvide Drupal med en date-modul, for den er allerede der, og den er allerede aktivert. Så i stedet for å snakke om diverse felter, så tenkte jeg bare å ta frem diverse andre moduler, bare litt sånn tilfeldig valgt, som det kunne være interessant å jobbe med. Så den ene biten er kart. Kart er alltid kjekt å vise. Hvor er butikken hen? Eller hva du nå holder på med. Hvor er idrettshallen? Hvordan kommer jeg meg hit? Og så videre. Det finnes mange, mange sånne kartmoduler, men Leaflet er en av de som er en av de gode. Så det Leaflet egentlig er, det er en modul som lar deg bruke et JavaScript-bibliotek som heter Leaflet.
Og det JavaScript-biblioteket er fantastisk bra å integrere for eksempel mot Google Maps, som kanskje er det beste, men også mot OpenStreetMap, hvis dere har hørt om det, og masse andre forskjellige kartkilder. Og sånn er det alltid, at du på en måte har et bibliotek som lar deg hente ut de kartene du trenger. Kart er også egentlig utrolig vanskelig. Altså ikke å bruke biblioteket, men å få kart til å vises riktig, det er litt styr. For dere vet hvordan det går når man nærmer seg. Greit nok på midten av globen vår, men når vi kommer oppover og nedover, så får vi problemer med projeksjon. Så da må du vite hvilken projeksjon skal du vise kartet ditt i, og så må du kunne behandle det riktig og så videre. Så alt det der mikmakket, det gjør de JavaScript-biblioteket for oss. Vi slipper å tenke på det. En annen ting som de bibliotekene gjør, det er at de setter sammen bildene. Et kart er egentlig latterlig enkelt. Det er bare masse bilder av verden. Men så må du sette de sammen oppå hverandre, sånn så de dekker. Og så må du, når du zoomer inn, det som faktisk skjer, det er bare at du henter nye bilder med høyere oppløsning. Så det vil, hvis dere setter på Windows Utforsker, så vil dere, hvis dere setter på utviklerverktøyet i nettleseren, så vil dere se hvordan den driver og laster ned bilder etter hvert som du zoomer inn og ut. Og det der er det JavaScript-biblioteket som tar seg av. Nok om det. Hvis dere er opptatt av Twitter, bare som et eksempel, jeg vet at Twitter er litt som gammeldags, for oss over 40, men så finnes det selvfølgelig en Twitter-blokkmodul som lar deg definere at jeg vil vise tweet-feeden eller strømmen fra den brukeren, eller fra det søket, og så videre. Du kan gjøre det tilsvarende for Instagram eller whatever som du har lyst til å bruke. Og så til slutt den store, stygge, men veldig bra modulen, Media Entity, og så skriver jeg med venner. For det den Media Entity gjør, det er at den definerer konseptet media, og så kan du installere en for audio, en for bilder, en for video, og så videre, og så videre. Og det som da er veldig fint med det her, er at det er en veldig god mekanisme for gjenbruk. Jeg vet ikke om dere har oppdaget det at når dere laster opp et bilde i Drupal, så er det lastet opp, og så er det ikke, hvis du skal bruke det igjen en annen plass, så er det, du finner ingen plass. Hvis ikke du husker URL-en, for du kan ikke velge et tidligere opplastet bilde som standard, men det løser da Media Entity-modulen, og så videre. Så inni her så er det for eksempel sånne enkle ting som at hvis du har lyst til å vise en YouTube-video, det eneste du gjør er at du kopierer lenka til videoen fra nettleseren din, og så limer du den inn i et felt, så vil den modulen da, som styrer det, gjøre alt det du vil. Den vil ta screenshot, altså det første statiske bildet. Den vil lage den embed-koden, sånn at du kan vise det i den størrelsen du vil. Eller den vil gi deg den lenka direkte til YouTube, hvis det er det du ønsker. Men det er den fleksibiliteten da, som det her rammeverket gir. Ja, litt sånn tungvint å sette opp. Jeg har tidligere lovt at jeg skulle vise dere det. Jeg har nå ombestemt meg og overlatt ansvaret til noen som har gjort det før meg. Så, hva skal vi gjøre på? Jo, nå etterpå så skal jeg vise dere litt randet. Jeg skal bare vise dere litt, fordi at dere har sett at i forelesningen så er det masse lenker til filmer som dere kan se. Jeg skal bare få dere i gang. Obligatorisk oppgave 5 ble nettopp publisert. Jeg skal ta den opp om et øyeblikk. Og så ber jeg dere, ikke dere som sitter her da, men dere som hører på videoen, ta en liten sånn realitetssjekk om dere faktisk jobber nok i kurset, hører dere, dere som hører på opptak. Fordi at til slutt så er det mappevurdering, som er faktisk da en vurdering av det du har gjort. Og det handler da om produsert innhold, ryddighet, hvordan det ser ut, at du rett og slett leverer et godt produkt til nettstedet ditt. Så det holder ikke å gjøre en minimumsinnsats i de obligatoriske oppgavene. Det er en liten sånn sjekk på slutten, at du faktisk har jobbet jevnt og trutt gjennom kurset med å lage et godt produkt. Det er det man da kaller en mappeevaluering, og nettstedet er mappa di. Men dere som sitter her, dere antar jeg da jobber godt og jevnt og trutt. I tillegg til de lenkene som jeg har vist i forelesningen, så har jeg nettopp lagt inn tre nye bokmerker til kurset. Og de er relevant for det vi snakker om nå. Det er de tre her fra det webdesignfirmaet WebWash. Og den første er om mediamodulen. Og da vil dere se at hvis man setter opp ting fra scratch, så er det komplisert.
Men det finns måter att inte göra det, men det är i alla fall nyttigt att se igenom bara för att veta vad är det här för något. Så har du en introduktion till Page Manager och Panels. För det tar inte jag det hela tatt idag. Jag gör ingenting med Page Manager. Det brukar jag inte tid på. Och så har han lite grann om displays ut, och han har mer än det jag kommer att visa dere. Så det är grund till att se igenom det här. Och det är då för Drupal 8. Det är inte utdaterat, det är helt färskt. Och då är det bara att sätta sig ned och visa dere lite. Jag lurer på, jag har lovat att visa uppgave 5 först då. Ja, vi får göra det då. Den är inte speciellt vansklig egentligen. Sia rules inte är på plats så slipper det att göra något med det som jag plejde ha med för. Så då handlar det om två ting. Det ena är att laga en innehållstype och den där är jag lite sträng i beskrivelsen här att det står minst 3 fält i den innehållstypen och hvor vi då inte täller brödtexten eller body som ett av fälten. Det betyder att hvis du har ett nettsted hvor det är lite data så måste du kanske dikta lite här. Ting som det inte är naturligt att ta med. Jag ska ta ett exempel efterpå så det går bra. När du har lagt den innehållstypen så ska du ha minst 5 av den innehållet. Någon av er har kanske redan gjort det här för att det har lagt massa innehåll på nettsted. Andra måste faktiskt sätta sig ner och göra det. Och som sagt, visst det är onaturligt att göra det här på nettstedet så måste du uansett göra det för att göra nästa del av uppgiften som är att bruka modulen views till att lägga en block och en sida. Och lägg märke till är att jag är ganska specifik att en blocka, den ska visa kun ett utvalg av innehållet och så inte allt. Så det betyder att det måste filtreras på ett annat vis. Liksom så det ska inte visa allt. Men den sida, den ska visa allt innehållet som en tabell med fält. Väldigt specifikt. Och det är inte vanskligt att göra det här, men det är en grund till det för att du ska pröva bägge delar. Så jag har lagt en motivationsvideo för varför vi har lust att laga innehållstyper. Lagde det säkert för 2 år sedan, eller kanske 3. Den kan vara grej att se på, alltså bara varför gör vi det? Jag har sagt det många gånger förr. Och så lagde jag i fjol en kort video om views i Drupal 8. Och sedan jag lagde den i fjol så kommer jag inte till att visa något särskilt med views nu, kanske bara lite grann. Så det jag tänkte att göra var den där innehållstypen och det jag tänkte jag skulle bara visa nog en gång i full fart. Men före jag gör det så har jag lust till att bruka displaysuit till att få ting till att se lite finare ut. Så nu är vi färdiga med föreläsningen. Nu ska vi ta och se på den här saken här. Så här har vi alltså ett bilde och så står det bla bla. Test med sted har jag lagt in sted här nere. Där står stedet Molde. Vi kan ta ett stickord här. Ja. Okej. Så här nu har vi den. Den vanliga måten att tillpassa det här på är ju att tillpassa visning av innehållstypen. Så låt oss bara göra det först. Så det här är en artikel som jag driver och ser på. Innehållstyper, artikel, administrer visning. Det har någon av er gjort för. Och vi ser att vi har stickord. Ja, då måste vi passa på vad vi har här. Vi har de olika innehållstyperna, inte sant? Nej, visningsmodusene. Så default, det är det när du visar hela sidan. RSS är hvis du skulle lage en RSS-feed. Och ingressen, det är kortformen, det som brukas på forsida. Men akkurat nu så håller vi oss till default. Och vi ser att vi har sted och bilder, allt sammen. Ja, då har jag bara lyst för moroskyld. Det här har du gjort en obligo. Jag ska bara ta sted överst så jag vet att jag har det där. Bilde. Ska vi gå tillbaka till den där. Då ser vi att vi har, det ser ju inte så fint ut, men vi har stickord överst och så kommer sted och så kommer bilde. Och så har då brödtexten lagt sig vid sina bilder här. Ja, jag ska skriva lite grann mer text.
Og noen av de har jo en sånn generator som lager sånn tulletekst. På latin. Den har dere sett mange ganger. Så nå har vi det vi trenger. Hvis vi nå for eksempel hadde lyst til at denne brødteksten kom nederst, og så at de her, alle de metadataene der kom ved siden av bildet her borte. Så kunne man prøvd å gjøre det med CSS. Da kunne du sagt at de her skulle flyte, eller at de skulle stå ved siden av bildet, og så skulle bildet flyte til venstre, og så skulle det magisk ordne seg. Men du har veldig lite kontroll. Så det vi skal bruke, det er da DisplaySuit for å fikse det. Så, ja. Skal vi bruke Drush i dag for å installere det? Det kan vi gjøre. Skal vi se, eller kanskje vi skal bruke den. Vi skal se hvem jeg er her da. Det henger. Ja, der våkna det igjen. Ja. Nå skal jeg late som jeg nettopp har logget inn som han. Eller kanskje jeg bare skulle logge inn som han. Ja, vi gjør det vi. Og da husker vi at han er 14-13, eller 30, open. Beklager det bomsporet via min vanlige bruk. Jeg tenkte det var greit å bare logge inn som han vi er. Der har vi Drupal-mappen hans, og da vet dere at hvis dere bruker Drush, bare for å vise det, så er det for å installere og aktivere DisplaySuit, som heter bare DS, så skriver du Drush1DS. Så EN er kort for PM-enabled. Og så spør han først om jeg har lyst til å laste den ned, og så har han lastet den ned for meg, og så spør han hvilke jeg har lyst til å slå på. Ja, så må jeg ha med layout-plugin i tillegg, så det betyr at hvis dere hadde gjort det manuelt, så måtte dere ha installert først DS og så layout-plugin. Og det der har jeg veldig lyst til å fortsette med. Og nå er den snart ferdig. Fort. Her ser dere at det var de der fem modulene der som kom med. DS for Devel og Switch View Mode og DS Extra og DS. Men akkurat nå så har jeg bare slått på helt vanlig DS, og det holder helt fint. Fint. Den er aktivert. La oss gå på en innholdstype, en artikkel. Skal vi se om vi har, nå er vi på default. Nå har vi fått noe nytt her nede, som heter Layout for Article in Default. Og her står det, a layout must be selected to enable display suit functionality. Ok. Så her ser vi at vi har de du har lyst på. Du har one column, den gjør ikke noe særlig annet enn det du allerede har. Du har fluid two column, du har two column stacked, kanskje vi skal ta den. Da får du vite hvordan den ser ut. Den har et hovedområde der, og så har den to kolonner og et hovedområde. Det var ikke helt det jeg ville ha. Kanskje jeg bare skal ta... Jo da, jeg kan bruke den. Da orker jeg ikke bruke den øverste, så jeg tar bildet her på venstre siden, så tar jeg metadata der, så tar jeg brødteksten nederst. Sånn, så den bruker vi. Og så er det bare å begynne å flytte ting rundt. Og da ser vi at jeg skulle ha stikkorda i høyre. Her kan du enten dra det opp og ned, ikke sant? Du kan dra den sånn som du er vant til her. Og ja, bildet, den skulle vi ha på left. Brødteksten skulle vi ha helt nederst. Footer og lenker, det bryr jeg meg ikke om. Så de tar vi vekk. Deaktivert. Ja, gidder ikke vise kommentarene heller. Ja, hvis du skal ha kommentarene, så skal de være i footer i alle fall. Og så ser du noe annet artig som også har skjedd. Det har kommet en hel del nye ting.
som den lar oss få tilgang til. For eksempel forfatter. Det vises alltid på en standardplass helt øverst under tittelen, ikke sant, på Drupal. Men med DisplaySuite så kan du selv kontrollere hvor den vises. Så den skal jeg også ha i høyre, som sier det er metadata. Siste endring gidder jeg ikke ha med. Jeg kan faktisk velge hvor jeg skal ha tittelen. Jeg kunne ta tittelen nederst hvis jeg hadde vært så rar. Ja. Og så kan jeg... Så DisplaySuite gir oss også tilgang til alt sammen. Så øverst har jeg ingenting. Bildet til venstre. Fortsatt en eller annen gitt størrelse. Så kommer sted. Kanskje vi skal ta forfatter øverst, da, sånn som vanlig. Se hvem som har... Unnskyld. Se hvem som har lagd det. Sted, den kan være integrert. Sånn, ja. Og så kommer brødteksten nederst. Kommentarer. Ja, greit. Og da må vi gå tilbake her og se om vi har test med sted. Så sånn så det ut før. Og nå har vi fått bildet vårt her. Vi har metadataene her borte. Og vi har brødteksten nederst. Og det er fortsatt ikke så veldig vakkert, for at her oppe så ville jeg kanskje hatt en titel som het ja, Faktaboks, for eksempel. Og så ville du kanskje gjort noe med bildet, og så ville du kanskje gjort denne her, tatt en grå bakgrunn og sånn, men nå har du de boksene du trenger for å fullføre utseendet. Men du har i hvert fall flyttet tingene rundt sånn som du vil. Og nå skal jeg stoppe. Dette er bare starten av DisplaySuite. Dere skal se på den som jeg har lenket til i bokmerkene for å få vite mer. Det er bare en bitteliten time på andre ting du kan gjøre. Ja, innholdstyper. Vi må legge til en innholdstype. Jeg tenkte jeg kan bare vise det fort. Så det her blir effektekamper, eller kamper. Og de kampene, de har ikke en... Jo, de har en titel, det er greit det. Og de er ikke vist på forsida. Vi skal alltid opprette en ny versjon. Trenger ikke vise forfatterinformasjon på de. Lag hva den investerer felt. Så nå skal jeg gjøre obliggen, ikke sant? Så jeg krevde altså tre felt i tillegg til brødteksten. Den er jo her allerede. Om dere har lyst til å beholde den eller nei, det er ikke så farlig. Så kampene, de har, hva har de da? De har i hvert fall en dato. Når forrige kampen. Og hvis jeg skal være sånn nøye som jeg pleier å være, så skriver jeg på engelsk der. Jeg skal bare ha én dato. Dette har jeg gjort mange ganger, så nå skal jeg bare klikke gjennom og bruke alle standardene. Obligatorisk felt. Sånn. Hva mer er det naturlig her? Jo, vi skal ha en referanse. Vi skal vite hvem som var med i kampen, altså hvilken fekter var med. Og det som hadde vært naturlig da, det var å lage en annen innholdstype som het fekter. Og så registrerte man en hel haug med fektere, men nå skal jeg jukse og bare bruke og si at alle fekterne i klubben, de er faktisk brukere i nettløsninga også. Og det er kanskje ikke så rart, for det kan tenkes at de faktisk er brukere fordi at de trenger å registrere sin egen informasjon og betale og så videre. Så her skriver jeg en fekter. Og den vil jeg kalle bare user, faktisk, sånn programmeringsmessig. Og det er bare én fekter i hver kamp. Riktig nok så har de en motstander, men i hvert fall bare én fra hjemmelaget i hver kamp. Så det holder. Og den må også være obligatorisk. For du må vite hvem som... Ja. Så kan du velge hvordan du skal filtrere her, og det trenger jeg ikke gjøre. Så nå har jeg datoen, fekter må ha et resultat. Og nå, jeg vet faktisk ikke hvordan resultaten i fekting er. Er det 9-3 eller sånn? Eller? De skårer poeng i alle fall. Men vi gjør det så enkelt at vi tar det bare som en fritekst. Og det er en veldig kort tekst, ikke sant? Det er bare score. Kanskje det er flere sett, men vi nøyer oss med å bare si at det er tekst. Ren tekst. Resultat. Sånn, og den skal bare holde på den vanlige maksen, det er ikke noe vits å gjøre noe med det. Resultatet skal faktisk ikke være obligatorisk, for det kan tenkes at jeg ikke vet det enda.
Ikke sant? Jeg bare oppretter kampen, men jeg vet ikke. Og så skal jeg ha et felt til. Som skal være en liste skal vi ta. Liste med tekst. Og det er status. Egentlig så er det hvem som vant eller tapte kampen da. Om det ble seier eller tap. Så akkurat nå så er jeg ikke... Så... Seier, tap. Alt handler om våre fekter, ikke sant? Så jeg er ikke med i fekteklubben, by the way. Men det står jo mye boostikker om fekting for tiden. Men det var før vi startet kurset, så jeg skal være... Ikke har skylda for noe av det. Og det vet vi heller ikke nødvendigvis. Så her har vi altså en... Etter vi har holdt på med det her kamper som nå har body. Jeg skal redigere den. Og så skal jeg bare kalle den beskrivelse. Oppsummering. Nei, kall det bare beskrivelse. Altså. Hvis noen har lyst til å skrive noe om kampen. Det var en kjempespennende kamp, og det... Det tok lang tid, og det gikk frem og tilbake, og til slutt vant vi. Og så er det når det skjedde, hvilken fekter som var med av våre hjemmeffekter, altså, resultat. Og så statusen bare om en vant eller tapte. Og jeg skjønner jo det at det kan man finne ut fra hvis det står 9-2 eller 2-9, men akkurat nå så er ikke det poenget. Poenget er bare å lage en sånn. Og jeg skal heller ikke bry meg om visning akkurat nå. Nå skal jeg bare i full fart legge til noen kamper her. Titel. Ja, skal vi se. Hessa Cup. Aner ikke om det finnes. Runde 1. Beskrivelse trenger jeg ikke si noe om. Dato. Og siden jeg ikke konfigurerte det her, så tar den med alt. Klokkeslett og alt mulig. Og det var litt kjedelig. Men da tar vi i første 2017. 1. januar også. Klokka 10:00. Da skal det kanskje stå PM AM. Da blir det AM. Dette konfigurerer du for felttypen. Du sier fra at klokkeslettet har ikke noe å si. Da skjuler den klokkeslettet. Du kan bestemme at klokkeslettet skal vises uten AM og PM og alt det der, men det brukte ikke vi noe tid på. Fekter. Og da gjorde ikke vi noe her. Du kunne hatt en drop-down i stedet for. Men her er det også autocomplete. Og jeg har bare to brukere. Så enten så er det fektebossen som har vært med og fekta det her, eller så er det fekteeditoren. La oss si at det var editoren som gjorde det. Her må du opprette mange flere. Resultatet, det ble 21-3, eller 12-3, ser det som, og det er jo seier. Lagre. Jeg skal bare lage en til. Og så skal vi gi oss legg-3-0-kamp. Hold oss til Hessa Cup da. Da er vi kommet til runde 2. Og hvis han vant, så gikk han jo videre, så det er også fortsatt han fekte-redaktøren. Og kanskje det var dagen etter, ble veldig slitsomt for de her å fekte 2017. Og det går sikkert også klokka 1, da, ja vel. Og da er det PM der. Resultat, han fortsetter å vinne, den gangen her 23-5. Nei, han taper han faktisk. Han røyker ut i andre runde. 5-23. Og det er klart at det er veldig lett for meg i fekteklubben å lage denne kamper-innholdstypen hvor jeg trenger alle de feltene. Hvis det er umulig for dere, så får dere dikte opp en innholdstype. Det får bare være. Så det jeg har lyst til å lage nå... Nå gjør jeg ikke akkurat det samme som er i obligget, men jeg har lyst til å lage en oversikt over... Ja, kanskje først kampene til han fekte duden. Skal vi gjøre det? Bare kampene som han har hatt. Så vi kan legge til en visning eller et view. Hva skal vi ha da? Det er morsomst. Det kan vi ta. Ja, det er det maskinnavn, det gidder jeg ikke redigere. Vi skal ha brukere. Sånn, vi skal opprette en side. Vi har lyst til å ha det på en side.
Og den foreslår noe greier som jeg ikke gjør noe med. Vi skal ha, jeg skal sikkert ha en tabell. Så her velger du hva du har lyst til å ha, ikke sant? Hvordan det skal se ut. Tabell av felt. Og ja, vi kan godt ha 10 på hver side, det er helt greit. Nei, vi tar alle sammen. Så da sier vi alle sammen, der kan du bare si 0. Vi trenger ikke det, sånn. Så nå kommer da det opp det bildet som skremmer mange. Men de har gjort en god jobb med å gjøre det litt enklere. Så vi ser at du har titel, det er selvfølgelig åpenbart. Formatet, det var en tabell som vi valgte. Og så er det felt her. Det er det vi velger å vise, som vises på siden. Så vi viser foreløpig bare brukernavnet. Og så filtrering, det er hvordan du skal velge ut hva du skal bruke. Så det eneste vi sier her er at han brukeren skal være aktiv. Så da er det en forhåndsvisning her nede. Og det stemmer jo, det. Jeg har bare 2 brukere. De heter Fekteboss og Fekteeditor. Så det er foreløpig fint. Og så har jeg lyst til å få tak i kampene de her har vært med i. Og det her er faktisk litt vanskelig. Så hvis jeg prøver å gå til legge til felt, så går det på kategorier bruker. Har vi noe der? Skal vi se. Bilde, brukere, brukerstatus, e-post. Så ser vi nedover her. Masse forskjellige ting. Roller. Nei, men det er jo ingenting her om kamper. Men dere husker i kamp, når vi opprettet den, så hadde vi en referanse til en bruker. Så vi tok altså fra hver kamp og pekte til brukeren. Vi kan jo, hvis vi gjør sånn i full fart, så har vi han runde 1-kampen vår her. Jeg har ikke gjort noe med visninga, men vi ser at vi har datoen, og så har vi den fekter. Så det, den peker altså til den der. Men nå skal vi prøve å gå motsatt vei. Og nå skal vi da faktisk, hvis dere husker forrige forelesning, nå skal vi gjøre en join. Så da må vi ta opp frem den her avansert her borte. Så nå går jeg rett på noe som er avansert. Vi skal legge til en relasjon. Og da husker vi at i den der kamper så brukte vi feltet field user. Det var det jeg kalte det. Så da kan jeg lenke til den kamper der. Sånn. Og for å være moro nå så sier jeg at det der er kamp. Så nå har jeg en relasjon. Foreløpig så ligger den bare borte her, men den gjør ingenting. Og så kan jeg gå tilbake til her borte. Og så kan vi se på innhold. Og da har vi dato, og vi har fekter. Men vi skulle vel kanskje bare ha navnet på kampen. Og den heter, har vi bare en titel. Så kan vi scrolle ned til titel. Og da ser dere at den bruker den relasjonen som henter tittelen fra kamp. Og dette er ganske avansert, for du gjør faktisk en join nå i bakgrunnen uten at du vet noe. Så den vil jeg ha med. Og se her da. Nå plutselig endring. Han fekteeditor, han var jo med i runde 1. Han var med i runde 2. Men stakkars fektebossen, han har jo ikke vært med i noen kamper. Så dette er en relativt avansert ting. Du tar altså utgangspunkt i et innhold, og så vet du at det er en relasjon til et annet innhold, og så kan du gå begge veier. For legg merke, nå gikk vi motsatt vei. Det var kamper som hadde en peker til brukeren, mens nå gikk vi fra bruker til kampen motsatt vei. Og det der skjønner views. Så nå begynte vi med det litt vanskelige. Jeg skal bare ta og lagre den her. Views er forresten sånn at den lagrer i bakgrunnen. Og så har du den advarselen her, du har ulagrede endringer. Og du kan til og med gå bort og komme tilbake hit hvis du er heldig, og at det ligger der fortsatt. Men jeg anbefaler å trykke lagre og ikke basere deg på det. Nå tenkte jeg at vi skulle gjøre det mye enklere. Vi skal bare liste opp alle kampene. I stedet for kamper per bruker, så skal vi liste opp kamper i klubben, ikke sant? Du lager en lang liste over alle kampene som har vært hele sesongen. Og da skal vi ha innhold, og siden vi skal ha kamper, så velger vi av type kamper. Nyeste først. Ja, det er helt fint. De nyeste kampene først. Oppretter en side. Du kunne, hvis dere ser her, så kan du opprette en blokk der nede i stedet for. Det der kan du endre etterpå, og det skal jeg gjøre. Nå skal jeg snart gi meg uansett. Jeg skal nok en gang... Ja,
tar en tabell av feltet igjen. Ja, så jeg synes det fint, ja. Veldig ryddig, men dere ser det flere ting her man kan bruke, og du kan også installere moduler for å få andre visninger. Tabell, ja. Mm. 10. Ja, det er litt passelig, for hvis du da tenker at klubben har 100 kamper, så du viser 10 på første side, og så har du en såkalt skifter, så blar du til de 10 neste, og 10 neste, og 10 neste, så 10 der er helt supert. Nå har jeg riktig nok bare 2 kamper, så dette blir jo litt kjedelig. Hvis vi ser på forhåndsvisningen nederst her, den er alltid en forhåndsvisning, så står det jo Hessa Cup runde 1 og 2. Så det første jeg har lyst til å gjøre her, det er å få med hvem som var med i den kampen. Og siden nå viser vi kamp, og da vet vi at det bør det være en tilgang til fekteren med en gang. Og da tar jeg faktisk sjansen på å bare søke her, på fekter. Ja, se der, ja. Fekter, det vises i kamper, og vi er jo på en kamp. Så vi kan legge til det. Og jeg gidder ikke bruke noe mer tid enn å klikke OK. Og da ser vi at forhåndsvisningen her nede, ja. Så runde 1 i Hessecupen, så var det fekteeditor som var å fekta. Men det her er jo en kjedelig oversikt. Vi må jo også ha med resultatet. Men det her er en sånn kompakt oversikt. Jeg dropper å ta resultatet. Jeg velger heller å ta statusen, altså vant eller tapte vi. Så da kan jeg bare søke opp status sikkert. Så har vi publiseringsstatus, men der har vi den statusen jeg er ute etter. Bruk. Sånn. Lagre. Og den der kalte vi bare for kamper. Ja, så for morges skyld kan vi bare se her oppe hvordan det ser ut hvis jeg skriver kamper inn. Se der, ja. Ja, det liker vi ikke å ta så lang tid. Men vi ser at i runde 2 så tappte vi, i runde 1 så vant vi. Så nå tenkte jeg at en oversikt der inneholder 100 kamper. Nå har jeg lyst til å bare få frem de hvor vi vant. Og da vet du at vi kan bruke de her borte. Vi ser at den der, det er blokkinnstillinger, ikke interessert i den. Men den som ligger rett over tabellen, der har vi rediger visning, så jeg kan komme meg tilbake igjen. Og så kan du forresten legge den til direkte inn i menyen allerede her, men det skal jeg ikke bruke tid på nå, men det kan dere prøve på. Men for å få bare de som vi vant, så filtrerer vi. Så vi kan legge til filtrering på status. Field status. Greit. Og er en av, la oss bare for moros skyld si seier. Lagre. Da vil dere se at ja, vi kunne tatt forhåndsvisning, det var litt teit av meg. Men nå listes bare den som er seier. Så det vi kan gjøre her nå, vi kan lage 2 sider. En med seier og en med tap. Men det er også litt tungvint. Kan vi ikke heller la brukeren velge å gjøre det? Jo, det kan vi selvfølgelig. For da kan du... Jeg skal bare vise 2 ting til. Så den der filtre status, den kan du velge å eksponere til besøkende. Og jeg kaller det bare for status. Sånn. Og de kan velge en av de der 2. Ja, holder vi ikke det? Så brukeren som kommer til siden, han kan velge enten om man skal se på de som var tap eller det som var seier. Så her har vi seier. Og hvis jeg bytter til tap, så får vi frem de kampene som man tapte. Poenget er at her gjør du innmari mye dildal uten å kunne kode i det hele tatt. Og det siste jeg skulle vise, for dere skal jo nå sette dere ned og se på 10 timer med videoer, ikke sant? Er det her den lille fliken der. Nå når jeg startet, jeg gikk ikke sant på struktur, visning og legg til ny visning, så valgte jeg alltid om jeg skulle ha en side eller blokk. Men hvis du etterpå har lyst til å både ha en side og en blokk som viser det samme innholdet for eksempel, for du har lyst til å ha det på forsiden i en blokk på siden, og så vil du ha en egen side hvor det vises, så gjør du det bare her. Så her kan du legge til flere blokker, du kan legge til flere sider, du kan legge til en RSS-strøm hvis du har lyst til å ha det. Du kan også ta og legge til et vedlegg, og det er ganske kult. Så du kan lage en annen visning her. Hvis du har lyst til å, ja det er et godt eksempel, hvis du har lyst til å sortere kampene dine, at først så kom alle seierne,
Og under så kommer alle tapene. Da lager du bare først en oversikt her, den som heter page, som var alle seierne dine. Og så legger du til et view til av type vedlegg, som inneholder alle tapene, og så sier du at det skal legges ved nederst. Du kan på en måte bygge opp en vanvittig komplisert greie her ved å sitte og peke og klikke. Og det som skal sies at dette er genialt for folk som ikke kan å programmere. For de som kan å programmere, så er det jo av og til at det faktisk er lettere å skrive en modul. Bare sånn som det er sagt for de som er kyndige der ute, at det av og til er lettere å faktisk lage en modul og bruke Drupal sine spørringer og bruke malverktøyet der og bare generere siden. Men for alle oss andre som bare skal lage det i full fart, så gjør vi det sånn som det her. Skal bare se om jeg kan få fiksa den sånn. Lagre. Så nå tok jeg med velg alt, sånn som standard, og så har den ingenting valgt, og så kan du sortere på en av de du vil. Og nå skal jeg gi meg, men ta som et minimum da, som hjemmelekse, se på videoen om, jeg skal ta den opp igjen her forresten. Skal vi gå her? Bare så vi har det. Sånn. Det var jo lenka til fra forelesningen, men det ligger også under ressurser, som de her bokmerkene for IB101. Så som hjemmelekse, så skal dere i hvert fall se den ene videoen om DisplaySuit. Den tar en 45 minutter, og den viser mye mer enn det lille jeg gjorde med å dele opp i maler. Den viser det ekstra funksjonaliteten som er der. Hvis dere tror at dere har behov for å lage litt mer spesialiserte sider, og det kan dere fort få, så tar dere og investerer en time i Page Manager også. Bare for å se hva som er mulig. Den siste videoen om media management, den kan dere utsette til dere får behov. Føler at dere har et behov på nettsida for å administrere media bedre, eller hvis dere har lyst til å bruke masse videoer fra YouTube og sånne ting, så kan dere se på den. Men det er ikke noe sånn, det er ikke noe hast. Den kan dere utsette. Dere klarer helt sikkert å gjøre obligen bare ved å se den kortfilmen som jeg lenket til i forelesningen, eller kanskje bare ved å se på det opptaket her på nytt. Men hvis dere har virkelig lyst til å se alt det gale, sinnssyke dere kan gjøre med Views, så ser dere den der vi, litt av den serien Taming the Beast. De andre seriene når det gjelder Rules, så er det ikke noe vits å se den, for at Rules er ikke klar enda. Og den lange serien om DisplaySuit og Page Manager, som er laget for Drupal 7, trenger dere heller ikke se hvis dere bare ser denne timen. Men som sagt, se DisplaySuiten, og vurdere og se på Page Manager, og se på kortvideoen min om Views, hvis ikke dere får det til, uten. Jeg ville bare prøvd det. Jeg ville bare kasta meg ut i og sett om jeg fikk det til. Det er ikke veldig vanskelig. Så da takker jeg for oppmøtet.